Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Er det ingen hjemme? Det er tåke igjen. Det er tåke. Ja, jeg har en mistanke om at han Jonas Gahr Støre må være i nærheten. Vil du oppe kaffe? Men se på all tåken. Det er bare tåkefyrsten som kan få til noe sånt. Faenskap. Tåkefyrsten. Arbeiderpartiet er jo mot ytringsfrihet. Og de er sikkert for tåke. De har jo en tåkefyrste som leder. Nei, vi får håpe det blir bedre i løpet av dagen. Hvordan er det i San Miguelo? Er det tåke der? I dag blir det sånn halvskyet med sol. Ingen nedbør. Det kommer vel til like rundt 1-22 grader. Nattemperaturen ligger på 10. Og vinden rundt 5-6 meter i sekund. Sånn er det søndagsværet i San Miguel. Ha en riktig god dag. Ja, riktig god dag til deg, Ove. Og riktig god dag til alle som måtte finne på dette innom denne kaffebloggen. Dagen her den starter, som dere så i starten, med veldig mye tåke. Det er plagsomt, sånn lokalt regn, så blir det tåke. Altså regn er det verste som finnes. Ikke bare når det regner, men det lager tåke. Endre ut og filme litt av tåke. Dere får se mye tåke på dashcam-kanalen min fremover. Jeg holder på å laste opp hele turen, men jeg er ikke ferdig, så jeg skal fortelle deg adresser og sånt til hvordan du skal se dette her når alt er ferdig. Men du som allerede vet hvor denne dashcam-kanalen min er, du kan i hvert fall se deler av turen da. Men jeg bruker nok hele dagen i dag på å bli ferdig med å laste det opp, tenker jeg. Mens vi venter på at Endre skal komme med de bildene han er ute og tar nå, så kan vi jo se noe som egentlig ble litt mislykket. Jeg filmet med denne rundt halsen her, med denne her point of view. Prøvde jeg å filme inn i bilen. Men jeg fikk liksom ikke vinkelen til, det ble ikke helt vellykke. Men det varer ikke så lenge heller da, så dere får holde ut oss og se det. Så kommer snart Endre med noen ferske, fine bilder ifra ned i det. Whispering as I was driving quietly, the car was rolling like a bullet.
addicted to the rhythm. Ja, det var noen glimt fra gårsdagens kjøretur til Sevilla. Dessverre var jo kameraet litt på skakke der, så... Men det blir bedre når det kommer på Dashcam-kanalen min jeg holder på å laste opp nå. Turen opp fra Sevilla, den går allerede an å se på Dashcam-kanalen. Jeg synes det ble ganske brukbare bilder. Ja, det er tåke i dag også. Det er akkurat så han denne tåkefyrsten skulle ha... besøkt Merida. Det er plagsomme greier. Så Endre har vært ute og tatt tåkebilder. La meg se de nå. Touch the sky. Jeg håper at den tåka lett i løpet av dagen, det var jo ikke noe særlig kjekt. Det som heller ikke er noe særlig kjekt, at vi får ikke se hvordan det går med Ingstad. Det er brudd på billedforbindelsen frem til i morgen. Se her, det er helt tragisk. Vi får ikke se hvordan det går med Ingstad. Det var sensur. De har sensurert signalet. Norges mest populære TV-kanal med over 300 000 seere er av luften og er ikke tilbake igjen før i morgen. Og akkurat så, nå så det begynte å bli spennende. Vi er så skuffet. Hva er det de holder på med? Er det noe de holder hemmelig? Dette her er ikke akseptabelt. Brudd på forbindelse med Øygarden. Vi vet jo ingenting om hva som skjer. Jeg kan bare anbefale å abonnere på Jan Sverre. Og så må jeg beklage at jeg har ikke mer enn en enhet nå. Den 6S plussen min, den er jo på reparasjon, så jeg har ingen mulighet til å lese kommentarene mens jeg gjør opptak, så jeg rotet litt i går og blandet Reodor-felgen. Sorry, Reodor, det var ikke meningen å blande deg inn. Det var Raffen 87 og Knut som hadde en morsom diskusjon. Beklager, men når du skal ta alt etter hukommelsen, i går så var det rett og slett litt travelt, for jeg måtte jo få lastet kaffebloggen opp før vi dro til Sevilla. Og med det tåkehavet der så måtte vi jo beregne oss veldig, veldig lange tid. Vi har aldri brukt så lange tid til Sevilla. Og så kjørte vi gamle veien med Goldie, så... Det er litt av årsaken til at det tok så lange tid. Skal vi se helt til slutt hvordan været ser ut på trappen akkurat nå? Ja, fremdeles ligger tåka ganske tjukt.
så er det jo nesten ikke tåret det mer i da, der for eksempel. Så det er en ganske tjukk graut. Ja, helt til slutt nå så tenkte jeg at jeg skulle ta og vise noen sånne videoer som Google sender til meg. De er litt sånn ja, tilfeldig redigert, men litt morsomme. Så helt til slutt så tar vi et par sånne små Google-videoer. Ha en riktig, riktig god søndag og håpe at det tok en lette her i Merida i alle fall. Alle sammen får en god og fin søndag. Moscow in flames, missiles headed toward New York, film at 11. If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion.
Pants, film at 11.